Utfordringen i landet nå er først og fremst å skape nye arbeidsplasser og vekst. Oljeprisfallet har skapt store utfordringer på Sør- og Vestlandet. Og dette budsjettet legger til rette for vekstevne, omstilling og trygging av velferden. Trygg og rask behandling på sykehus er en viktig del av vår velferd. Og i budsjettet for 2017 er det lagt opp til en ytterligere vekst i pasientbehandlingen, og sykehusenes økonomi er styrket med nær 1,5 milliarder kroner. Regjeringen har selv etter fratrekk av det nye effektiviseringskravet finansiert en høyere vekst enn hva den demografiske utviklingen i 2017 tilsier. Altså en vekst, president. Lyset gikk først opp for Arbeiderpartiet når det gjaldt finansiering av sykehusene, først etter at de gikk ut av regjeringskontorene. Jeg minner om at det var på deres vakt at private forsikringer skjøt i været. Det var på deres vakt at sykehusene fikk en bevilgning som denne regjeringen måtte øke år etter år for å få sykehuskøene ned. Denne regjeringen har i alle fire forslag til statsbudsjett lagt til rette for en høyere vekst i pasientbehandling enn den rødgrønne regjeringen fikk vedtatt etter sine 8. Og president, så er det slik at effektivisering og bedre logistikk i sykehus ikke er noe som står i motsetning til et bedre pasienttilbud. Nei, det er en forutsetning for det, ikke minst fremover. Dette handler ikke om at de ansatte skal løpe raskere, eller at man organiserer arbeidet dårligere. Tvert om, man skal finne smarte og nye løsninger, og det er det mange eksempler på, både på avdelinger og foretaksnivå. Et strålende eksempel er at regjeringen har innført pakkeforløp for kreftpasienter. Det reduserer ventetid, skaper mer forutsigbarhet, med en smartere måte å jobbe på. Det viser faktisk noe av det potensialet som ligger i å organisere seg annerledes. Med Høyre i regjering har sykehuskøene blitt redusert med 80 000 personer. Ventetiden er redusert med 12 dager, og hele 34 000 pasienter er nå i et pakkeforløp for kreftbehandling. Denne regjeringen har også funnet rom for å modernisere nye bygg og ikke minst sette av midler til nye sykehus. Det gjelder Stavanger, det gjelder Helse Førde, det gjelder Sørlandet og det gjelder Bergen. Og det er valgt ny tomt for nytt sykehus i Drammen. Der skal man planlegge i samme tempo som man har sagt. Det er også satt av en tiltakspakke på 100 millioner rettet inn mot Sørlandet og Vestlandet til rehabilitering av sykehus.